Cope Douglas. Produksjonsfunksjon. Side 32. Hvor mange av dere har hørt om Cope Douglas funksjoner før? Opp med en hand. Nei, det var nesten ingen, men de av dere som økonomer vil komme bort til dette her I mikroøkonomi, som dere skal ha til vår neste år. Og hvis vi slår opp på den siden der, så ser vi det at vi lærer at I det faget så lærer vi om produktfunksjoner, og det funksjoner som beskriver sammenhengen mellom en output-variabel og to eller flere input-variabler. Altså du har mange ting inn, og så får du en ting ut. Og definisjonen av en Cope-Douglas-funksjon det her. Og hvorfor tror dere at jeg nevner dette her i forbindelse med kapittel 1.4, potensfunksjoner? Hvorfor nevner jeg Cope-Douglas I denne sammenheng? Er det noen som har en idé? Ja? Ja, det potenser, ja. Det helt riktig. For dette på potensform, den her. For hvis vi ser her nå, det K opphøyd I alfa, der K eksponenten her. Eller hvis du tar først annet spørsmål, da. K grunntallet? K, ja. Og K grunntallet her på den andre faktoren? Det L, ja. Og eksponenten på den første alfa, den greske bokstaven der, og her beta eksponenten. Så grunnen til det det at både I logistikk og også I økonomi så beskrives en del funksjoner ved hjelp av potenser. Altså et grunntall oppe det et eller annet lurer I. Så allerede nå så kan vi spørre spørsmålet hva vitsen med å lære om potenser og så rare regnereglene som vi har. Så allerede nå så ser vi at det kan være hensiktsmessig, og vi vil komme bort I det I mikroøkonomi, og vi vil komme bort I det I petroleumslogistikk. Og her, og det vi ikke skal gå inn på her, det at Y produksjon og kapital og arbeidskraft og sånne ting. Men det vi ser da, det da at vi kan bruke den matematikken til å beskrive en økonomisk verden, en mikroøkonomisk verden, eller vi kan bruke matematikk til å beskrive en petroleumlogistisk verden, eller en logistikkverden generelt. Her noen eksempler, og vi ser da at vi har x1 og x2 som input-variabler, og så får vi en output-variabel. Og for å understreke det faktum, dette her, det skal vi lære om senere I rett linje. Den lineære funksjonen. Og det, da, hvis vi skal tegne den her, så har vi her en x-akse, og vi har her en y-akse. Og da kalles den her variabelen, og det her funksjonsverdien. Så vi bruker ofte I stedet for y, så skriver vi det sånn. Og hva forskjellen på den her, metode 1, og metode 2 å skrive på? Hva forskjellen på dem, eller det noe forskjell? En gang til. Ja, det riktig. Altså, du spesifiserer at det en funksjon som har en x-variabel. Og så det at x-en jo den uavhengige variabelen her, den vi kan variere. Og for å være overtydelig da, om du vil, så sier vi at jo, det her en funksjon som varierer med x. Og da ser vi her at jo, men den her har jo to variabler, x1 og x2. Jo, men da dette her en funksjon u, skal vi kalle det, som funksjon av x1 og x2.
Så hvis vi går tilbake igjen til definisjonen, så jo nettopp det Douglas-funksjonen som vi ser her, at det beskriver sammenhengen mellom en output, for det bare en output-verdi, og to eller flere input. Og input-verdien her, eller input-variablen her, x1 og x2. Og her en annen eksempel. Men her eksponenten 1,5, og her en 3. Og her en oppe til 0,5 og 2. Det her står ikke hvor mange det er, så kan vi gjerne skrive inn eksplisitt på side 32 i kompendiet. Så det her en del av de 5% som ikke står eksplisitt. Så skriv det gjerne her inn på side 32 i kompendiet. For der har jeg ikke, det tror jeg ikke skrevet ned. Når vi har en variabel, så må vi ofte ha en del notasjon. Skrive hva en her er. Det som står nede til høyre, det en navn. Det notasjon for å skille x1 fra x2. Så det som står nede i kjelleren her, som subscript, som det heter, det en ren notasjon, det et rent navn. Navna, som du vil. Du kan skrive navnet hvis du synes det et bedre ord enn notasjon, det kan du bestemme. Men det her bare et navn. Dette, når det står oppi eksponenten her, altså oppi toppen her, da har det en matematisk betydning, for da det en eksponent. Og da gjelder alle disse potensreglene som vi lærte om på forrige side. Da gjelder alt det. Da har det en matematisk betydning. Mens her nede, her står vi fritt til å velge hva vi vil, for dette et navn. Spørsmål? Da går vi på side 33, kvadratrot. Kvadratrot, det har en veldig teknisk definisjon, så den skal vi bare droppe. I hvert fall ikke gjøre så stort nummer ut av det. Og det betyr kvadratrot av et tall A, det det positive tallet, som sånn at når vi opphøyer tallet i andre, så får vi tilbake igjen tallet. Dette var veldig teknisk. Og det var mye teori, så går oss rett på eksempler. Kvadratrot av 9, det 3. Og det enklere egentlig å gå bakover, for at hvis vi tar 3 opp av de andre, så får vi 9. Så det, du ser at det mye enklere å gå ene veien enn andre veien. Ok, kvadratrot av 5, det går på en måte ikke opp, så det 2,236 opp av de andre. La oss bare prøve å gå omvendt ved hjelp av kalkis, så alle tar opp en kalkis nå. Så prøver vi å bare gå omvendt. Da tar vi 2,236, og så tar vi opphøyd i andre. Og det jo bare en tilnærmelse, for det jo mange andre decimaler her, men la oss bare prøve for å se om det blir sånn noenlunde. Så alle tar fram kalkis, og så kan ni gjøre det samme.
Da går jeg bare på Google og skriver 2,236 opphøyd I andre. Ja, da får jeg veldig nære 5. Det tilnærmer lik 5. Så kvadratrota av 5, det det tallet der. 2,236. Kvadratrot av et negativt tall. Noen som kan forklare meg hvorfor det ikke går? La oss si her nå. Kvadratrota av minus 200 og... Nei, minus, hvis jeg tar det her. Minus... Kvadratrota av minus 5. Hvorfor ikke det minus 2,232? Ja, for det gange minus og minus er pluss. Så det går ikke å ta kvadratrota av minus 2. For det at vi har, som sagt, vi satt kvadratrota av minus 5, det lik, også et spørsmålstegn da, det lik minus 2 gange 236 opphøyd I andre? Det likhet eller ikke likhet her? Fordi at når vi tar minus I andre, så blir det pluss. Da får vi alltid et positivt tall. Og da får vi ikke minus 5, vi får pluss 5. Derfor så går ikke dette. Så vi kan ikke ta kvadratrot av et negativt tall. Det kan vi bare glemme, så lenge vi ikke lært om komplekse tall. Så det en egen teori for dette der I matematikken, men det skal ikke vi tenke så mye på. Det her står, da slår vi opp på side 34, det jeg skal skrive nå står ikke I kompendiet. Så det en del av 5% som vil dere skal skrive, helt øverst på side 34. Eller på side 33 kan dere også skrive det hvis dere vil. Kvadratrota av et tall, det bare en hypp eller en alternativ måte å skrive opphøyd I en halv på. Det ingen god grunn til å bruke det ene fremfor det andre. Det bare en ren notasjon for å skrive til å si være kul. La oss se litt på det her. Når det står en toer her, så kunne vi for å være veldig tydelig, på samme måte som vi var liksom overtydelige ved å skrive at jo, y er lik 3x pluss 7, så skriver vi det her f av x, altså det en funksjon av x. Så vi overtydelig og sier at det faktisk x den her varierer med. Så vi overtydelig og skriver at ok, det en funksjon av x, det varierer med x. Da vi tydelig eller overtydelig om du vil. Når det står en toer der, så kunne vi også alternativt skrive en toer på balkongen her. For å understreke at det andre kvadratrota, det betyr at det opphøyd I en halv. Hva tror dere dette der på høyre siden? Hva skal stå nede I nevneren her?
Ser dere den umiddelbare generaliseringen av kvadratrot? Dette her jo det vi kjenner til fra tidligere av. Alle visste hva kvadratrot var. Det var jo det her. Men det vi egentlig visste, det var hva andre kvadratroter var. Og vi brukte kvadratrot, det har dere sikkert brukt før jeg. Og det så åpenbart at med kvadratrot så mener vi oppe i en halv at det det som mest vanlig, så vanlig at vi gidder ikke å skrive den toeren der som regel. På samme måte som vi ikke gidder å skrive A i første hele tiden. Fordi at A i første, da mener vi A. Så vi gidder ikke å skrive den eneren der hele tiden. Men vi gidder heller ikke å drasse på den toeren der hele tiden. Fordi at hvis det ikke står noe, så mener vi en halv. Så hvis det ikke står noe her, så mener vi at det egentlig står en toer. På samme måte så, hvis det ikke står noe her, så mener vi at da det en ener. Men hvis det noe annet enn en ener, da må vi skrive noe. Og her er det hvis det noe annet enn en toer. For eksempel 7, da må vi skrive noe. Dette der regnereglene for kvadratrøtter. Nå skal jeg slå på side 30 for dere, så dere slipper å slå på side 30. Men jeg skal slå på ligning 162, og alle kan slå på side 162 på side 34 i kompendiet. Alle slår opp her. Og så skriver vi følgende sammen, enten på høyre side eller venstre side, avhengig av hvor dere har best plasser. Og nå skal vi gjøre en mellomregning, som vi skal gjøre 3, 4, 5, 6, 7, 8 ganger i livet, til vi har det i blodet, og så gir vi oss sterke til oss, helt til vi skjønner hva som foregår. Og da gjør vi nesten på strak arm etter hvert. Men noen av de første gangene så skal vi gjøre alle de litt kjedelige mellomregningene, så vi ikke trenger å gjøre detaljert på eksamen for eksempel, eller de senere øvingene. Kvadratrot, det bare en hipp måte å skrive opphøyd i en halv på, for det står jo ikke noe toer der, da det en halv. Og hva skal stå inne i parentesen? A del på B. Jo, men vi vet jo det at hvis vi har ifølge side 30 som vi har lært om tidligere, det har vi jo i hvert fall sannsynliggjort ved et eksempel, at Nils opphøyd i A, nei,
Adel på B oppad I Nils når det parenteser ut hele greia, det å ta Nilsen over på hver enkelt, der og der. Om da bruker vi det her igjen da, at ok, opphøyd I en halv. Det kanskje mest vanlige og beste måten å skrive på, vil jeg si, for da kan vi bruke potensreglene. Man la oss være hipp da, og skrive på den måten. Med andre ord, vi har bare brukt den gamle regelen vi lærte om I forrige time. Den har vi brukt på nytt igjen. Dette her repetisjon. Dette her det samme som den ligningen der, men vi gjør det en gang til. Så når dere trodde at dere må lære 10 nye formler, så mitt svar, nei, dere måtte ikke det. Dere har lært de samme formlene en gang til. La oss se på den der. Skal vi, det som nok... Når vi skal se på den regelen der, altså den regelen på side 34, som 1,59, som kvadratrota av a I andre. Da det nok, når dere gjør mellomregninger, at dere bare skriver det rett opp, sånn som dette her. Det nok at dere bare skriver dette, og dere trenger ikke mellomregninger. Men la oss gjøre det nå, bare for å forstå hva som foregår litt behind the scenes. Og la oss gjøre det kladden litt på siden, enten på venstre siden eller høyre siden, kan dere bestemme. Hva skal stå inne I parentesen her? Skal det stå A eller skal det stå A I andre? Hva skal stå inne her? A I andre, ja. Nå skal jeg slå opp på side 30 for dere, slik at dere slipper å gjøre det. Hvis du har A opphøyd I Marius, og skal opphøye det igjen I Nils, hva det ifølge denne gamle regneregelen som vi lærte om I forrige time? Det Marius gange Nils. Det multiplikasjon. Ja, men da gjør vi det da. A opphøyd I 2 ganger 1,5. Og hva 2 ganger 1,5? Det 1. Og når det står A opphøyd I første, så hva gjør vi da? Gidder vi å skrive den eneren? Nei. Med andre ord, siden det ikke står... La oss lage nå vår egen private huskeregel. Siden det ikke står en toer der, eller siden det ikke står noe der, så mener vi en toer. Så skulle det egentlig stått en toer på balkongen der. Og det betyr, når det ikke står noe der, så står det altså bare oppe I en halv. Det bare samme, det samme side av samme sak. Men da jo toeren I kjelleren, og hvis vi da har noe som opphøyd I andre, da får vi jo bare 2 ganger 1,5 som 1, og vi står igjen med varme A selv. Så bare å stirre på den her, at det 2 der, og så en toer der, og så kommer I kjelleren, som 2 delt på 2 om du vil, som 1,
står vi samme. Og da det nok for dere. Og bare skrive så mye. Dere trenger ikke alle sammen mellomregningene her, annet enn de 3, 4, 5 første gangene. Det nok på øvingene og ikke minst på eksamen at dere skriver dette. Mange nye formler, men det egentlig bare reprise. Ren repetisjon. Hvis vi går på side 35 og slår opp der alle sammen. Ja, bare en liten ting på side 34 før vi går videre. Du ser da at A-en her da, den må være positiv. Eller null. Null så trivielle tilfelle, men vi må A positiv. Du nevnte jo her, fordi at dette ikke går. Og det har vi bakt inn i definisjonen, slik at vi på trygg grunn, at A-en, altså grunntallet, positivt. Om du vil. Så går vi på side 35. Dette her, det nye eller gamle regler? Dette her nye eller gamle regler, slik dere ser det? For nå har jeg, det nye aspektet her at nå står det noe på balkongen. Det står noe her. Det står Nils der, og da det noe kan det være noe annet enn to. Nils kan jo være hva som helst. Av naturlige tall. Dette der et nytt sett med regler, eller kan alt sammen tilbakeskrives til side 30, sånn som vi lærte om i forrige time? Det kan tilbakeskrives til side 30, det nøyaktig det samme. Det bare det faktum at i stedet for at vi har underforstått en toer overalt, så bytter vi ut den med Nils, whatever, av naturlige tall. Med andre ord, hva ville dere gjort? Har dere ville ha lagt inn tre sett med formler i formelsamlingen? Eller vil dere bare ha den første? For den første, det jo det som opphavet skal til å si, har vi den, så har vi egentlig det andre. Så man kan si at det her egentlig bare spesialtilfelle av side 30. Side 33 og 34, nei, side 33 og 35, det bare spesialtilfelle av 30. Så har vi 30, så har vi alt. Men det kan være greit å bare skrive ned eksplisitt av dette her, så det kan hende jeg tar med alle formlene på formelsamlingen, så vi har det. Men det stammer fra side 30. Det her ble mye teori, så jeg tror jeg har lyst til å ta et eksempel. Og jeg tror jeg tar det eksempelet på side 37. Kan alle slå på side 37? Så tar vi et eksempel. Og da har jeg lyst til å høre da, hvem av dere det som har, som ikke var på forkurset, man har likevel hørt om noe som heter renteformelen, opp med han. Altså dere som ikke var på forkurset, man likevel har hørt om renteformelen innen økonomi, opp med han nå. 1, 10, 12, ok. Greit. Det mattekurset vi skal ha her, forutsetter ikke at dere kan verken EUQ-formelen, renteformelen, Cobb-Douglas-funksjoner eller andre. Det eneste jeg forutsetter at vi skal greie å bruke elementær matematikk i noen kontekster. Så all informasjon dere trenger, det får dere på øvingene
men det altså matematikken bak det som like relevant for økonomene som logistikere, som vi skal se på. Så vi ser på følgende eksempel, sier 37 i kompaniet, skal jeg slå opp 37, til at vi har kapitalen 100 000 plasseres i en bank, skal det være da, i år 0, og har en rente på R, som gir etter 4 år, så gir det 125 000 i banken, og hva slags rente tilsvarer det? La oss se på det. K0 lik 100 000 nok. Og at det vi kaller K4, K for kapital, og ser vi at det lurt å velge hensiktsmessig notasjon. Og dette her, K oppe i fjerde, eller hva det for noe dette her? K4, ja, det et navn. Så den her fireren nede, det betyr ikke K i fjerde, for det noe helt annet. K i fjerde, det dette her. Det lik K gange K gange K gange K. K4, det bare et navn. Og K4, det her 125 000 kroner. Hva renten? R. Altså finn R. Dette her finn R-oppgave. Nå skal jeg bare skrive ned rått og brutalt renteformelen, som formelen dere får i fanget for å bruke i den sammenheng her nå, og så skal vi løse og gjøre algebraen rundt det. Derfor så det en del av det å være matematiker, det en del av det å være økonom, og det ikke minst en del av det å være petroleumslogistiker, å få en formel litt i fanget, og greie å bruke den og forstå formelen. Så skal vi litt senere forstå hvordan vi kommer frem til formelen her, slik at vi vet hva som bakgrunnen for den. Men akkurat for dette eksempelet, så skal vi bare få den oppgitt, renteformel som sier det at K4 lik K0 gange 1 pluss R opphøyd i 4. Det bare oppgitt. Renteformelen så skriver det her oppgitt. Alle andre størrelser i den ligningen her kjent bortsett fra renta R. Renta R den ukjente, det x-en vår skulle til å si, som nå kalt R. Man navnet skjemmer ingen. Og det R vi skal finne, for det spørsmålet her, hva R-renta? Finn R, og det betyr finn R alene. Det det dette betyr, at vi skal finne R alene, isolere R for seg selv. Det det vi skal. Ok, da får vi, hvis vi tar R alene bare på høyre siden her, og så tar vi alt det andre bort på andre siden. Så da spør jeg hvordan får vi bort den K0-en her, hvis vi vil ha bort den, for den vil vi ikke være her, vi vil bare ha den. Hvordan får vi bort den? Delt
Deler på? Ja, vi deler på K0. Og hvis vi deler på K0 der, hva må vi gjøre da? Så må vi dele på K0 på den siden. Det her var noe jeg gjorde I forkurset. Det kanskje litt et trivielt eksempel, men jeg vil vise det likevel. Et trivielt, det helt banalt eksempel, da, men jeg illustrerer en ting. 8 lik 8, det jo et trivielt. Men jeg kan ta og dele den her på 4, og dele den her på 4. Eller hvis jeg deler bare ene siden på 4, da, så får jeg 8 delt på 4, det jo 2. Og hvis jeg ikke deler på 4 på den siden, så blir det fortsatt 8 der, og det går jo ikke. For så må jeg også dele på 4 der. Som med andre ord, den operasjonen jeg gjør på ene siden, det må jeg gjøre på andre siden. Med andre ord, hvis jeg har en ligning, venstre side lik høyre side, og så bestemmer jeg meg for å dele på 3 her, da må jeg dele på 3 der. En ligning, hør på ordet ligning, det har en likhet. Så hvis du skriver opp et matematisk uttrykk uten likhet, da får du I utgangspunktet litt trekk fra meg. For du må ha likhet. Det alltid en venstre side, og det alltid en høyre side. Og den operasjonen du gjør på ene side, det må du også gjøre på andre, uansett om det ganging eller deling eller hva det Men nå har du faktisk lov å gjøre det her, ja. Jeg kan kvadrere begge sidene. Det lov. Eller jeg kan ta kvadratrota på begge sider. Alt mulig lov. Med alt mulig så mener jeg at enhver lovlig operasjon du gjør på ene sida, må du også gjøre på andre. Derfor deler vi på begge. Og da, siden det ganging her, så kan vi kansellere. Selv om det en pluss internt, we don't care. Når det ganging her, så kan vi gange en av de leddene som ganges. Vi kan ikke kansellere noen ledd som plusses, det kan vi ikke. Men vi kan kansellere et ledd som har gange som nabo. Har jeg lov å opphøye med en fjerdedels eksponent her, hvis du gjør det på begge sider av ligningen? Ja eller nei? Ja. Oi, sånn. Fire ganger en fjerdedel, hva det? Det en, ja. Så jeg tar fire ganger en fjerdedel, da får jeg her. Først da, som vi skriver på venstre siden, det må jeg nå gjøre. Så det blir litt skriving her, men ok. Det K4, K0, oppe til fjerdedel. En fjerdedel, det blir... 1 pluss R opphøyd I en fjerdedel ganger 4.
Og det der, det blir oppe I det første. Skriver mange mellomregninger her. Vi trenger egentlig ikke så mange mellomregninger, men vi gjør det bare for den første gangen her nå, og så slipper litt billigere senere. Når det står noe oppe I det første, det noe vits å skrive det første greia da? Nei. Det ikke noe feil å ha parenteser, man trenger den parentesen der da? Nei. Hva var det oppgaven består I? Hva oppgaven består I? Finne R alene, ja. Vi nesten I mål. R jo nesten alene. Man har fått selskap av den eneren. Hvordan får vi den vekk? Flytt den over, ja. Og når vi flytter den over sånn, på andre siden av ligningen, hva slags pris betaler vi da? Da blir det minus, ja. Så da blir det her, det blir litt mye skriving her da, men ok. Opphøyd I en fjerdedel, og så blir det minus igjen, allike R. Så det eneste det vi har gjort her, det bare å flytte den ene over, for vi vil ha R alene. Vi fortsetter I neste time, på en vanlig forelesning, fordi at vi har ikke øving, den blir ferdig på fredagen, så skal jeg bli ferdig med øvingen. Vi fortsetter I neste time.